men det sa han det. Han ble agent på bass. Kroken er så mye alt som skjer, men det er en på piano her, Tom Morten Kjøsnes. Og så har vi en Nils Andersson her på gitar. Og Sivert Engum Skavlan på klarinett og cello. Ja, men der kom lyden. Og på vokal og kauking, ikke minst, Kjersti Kveling.